på ny og i samholdskap i bygd og by, ved ø og strand. Her hver mann har bo, frende venn. Jeg føler ærefrykt når jeg tenker tilbake på det verk igjen. I 100 år. Vi overlever alt, for vi har en fellig seierskro. Mellom Koppafjell og Rotsetonne. I Ivar Aasen sitt navn. Kjødslege ord med pseudososial klang. Bingo, Øystein Sunde. Du hører på Volda Studentradio. Norges koseligaste studentradio. Fortell oss hva du vil. Vi vet det fra før, uansett. Om ikke vi kan hjelpe deg med problemene dine, er alt håp ute. Det vi ikke kan svare på, det bare teit uansett. Bedre vitarane, vi vet ditt eget beste. Hjertelig velkommen til Bedre vitarane. Hallo, hallo. Hei, hei. I dag så er vi faktisk et nytt redaksjonsmedlem. Vi sier velkommen til Trond. Tusen takk. Så stepper inn for Atle i dag. Ja, han gikk jo dessverre bort i helga i en tragisk ulykke med ostehøvelen. Det var jo ikke helt sånn. Jo, jeg tror pulsåret gikk i ostehøvelen. Det var ikke helt sånn, Trond. Ok. Ellers er det oss to som pleier å være her. Det er meg, Sebastian, og vår alles tekniker. Niklas, det er meg. Hei. I dag så er temaet forbrytelser. Og vi har... vi har i dag? Hva er det vi har i dag? I dag har vi... Nei, altså, vi har noen telefonsamtaler. Du har noen problemer med virus. Ja, det stemmer. Jeg har vært pirat i dag. Vi har... Vi har musikk relatert til tema, faktisk. Så proft har det blitt. Ja, og vi har en ny spalte denne uken. Vi skal anmelde ting. Ja, det skal vi gjøre. Det kommer litt senere ut i sendingen. Og så kan det være vi får en liten innringer til. Kanskje en liten innringer til fra Bergensområdet, kanskje. Ja, det er mulig å ha en ringer til i dag. Vi får se. Ja, så jeg føler jo på det at det er store sko å fylle og hoppe etter Virkela og alt det der når Atle ikke er, men skal prøve å bare være meg selv 110%. Det er jo... 120%. Ja, gjerne ikke nødvendig så mye. Egentlig ikke. Nei. Jeg har alltid trodd å hoppe etter Virkela. Før jeg fikk vite at det var en fyr som hoppet på ski, så jeg trodde det var sånn å hoppe etter en storm eller noe sånt. Jeg har aldri helt forstått hva det egentlig betydde. Det var akkurat det samme som å fylle sko. Altså, sånn. Du må aldri hoppe etter en storm. Da blir du blåst på havet. Ja, det er det jeg tenker. Altså, sånn, ok. Så det, det hadde en helt annen betydning, det uttrykket, for det. Ja, nå er Virkola så gammel. Nå er jeg til og med jeg kunne gjort det. Nå kan jeg begynne å Virkola. Så nå vil jeg gjerne hoppe etter han. Dere kan sende inn spørsmål til oss på Facebook-siden vår, eller sende oss en mail på betrevitarane@gmail.com. Og da tar vi det opp i spørretimen vår. Ja, som er litt senere i dag. Og så kan dere også fortelle oss en historie hvis dere vil. Nå er nok snakking. Nå må vi høre på litt musikk, tenker jeg. Og da hører vi på Asaf Avidan and the Mojos. One day / reckoning song. Think of all the stories that we could have told. Israelske Asaf Avidan and the Mojos med One day / reckoning song. Synes bare var litt interessant at han var fri Israel. Israel er kult, her, ja. Ja, vi er jo veldig pro-jøde, det har vi egentlig oppe hver i sending. Det kan vi ta i Midtøsten-sendingen vår i mars. Ja, senere i mars. Det er jo kanskje i april. April. Ja. Ja, i dag er jo altså tema forbrytelse. Og da er jo for så vidt gøy at de er fra Israel. Forbrytelse med menneskerettigheter og sånt. Mm. Oh, snap. det var egentlig Trond sin vits, jeg bare stjaler fra. Slapp jeg å framføre den, så slapp jeg å støte mine sørlandske følgesvenner, som sikkert sitter og hører på. Hei, hei, dere. Hei, hei. Hei, hei, Isak. Hei, hei. Hei, Isak. Hei, hei, Isak. Hei, Martha. Johannes. Er det Israel eller Sørlandet vi snakker til nå? Nei, vi snakker til Sørlandet, men det er altså Bibelbeltet. Det er sterke bånd mellom de to stedene. Det er hele vestkysten av Norge. Utenom Bergen, det er på en måte hullet i Bibelbeltet.
Men det er ikke noe belt uten et hull, altså. Jo, altså, moderne belt har jo ikke hull. Har de vel? Nei. Du bare fester. Jeg kan vise deg, men det blir flaut. Jeg tror faktisk det beltet du snakker om er umoderne nå. Men det var moderne en gang i tida. På cowboy-tida, liksom. Men vi skal snakke om forbrytelser, vi. Det skal vi. Ja, ja, cowboy, ja. Vi er jo ikke med forbrytelser. Ja, vi har drevet med forbrytelser. Niklas, hva har du på samvittigheten? Altså, jeg er jo relativt snill. Faktisk veldig snill. Men jeg har vært medskyldig i å stjele godteri. Hvordan? Jeg stjal ikke, men jeg så på at det skjedde. Og fulgte etter, og så åtte godteri etterpå. Hvordan? Ja, det er sånn du blir medskyldig. Du så på, og så var det på en måte... Eller, deltok i gledene. Jeg var med gledene. På det, men jeg tok faktisk ikke godteri. Jeg bare hjalp de andre å ta det med ut av butikken, og så bare... For jeg hadde hvordan kan ikke være ta godteri og hjulpe de ut? Det er som hvis du raner en bank. Han skal kjøre bilen med på å rane banken. Ja, jeg er medskyldig. Jeg får straff. Er du ikke medskyldig? Du har vært stjålet. Nei. Håper dere hører det, politiet. Trond? Ja, det er jo ikke til å legge skjul på at man bryter loven av og til. Man har jo ikke alltid dårlig samvittighet for det heller. Man graderer jo litt hva som er greit og hva som ikke er greit. Eller ikke loven bestemmer hva som er greit og ikke er greit. Jeg ser på loven mer som retningslinje. Det er min egen samvittighet da. Ja, men fra Sørlandet er jo kanskje ikke så mye man egentlig kan gjøre før man får dårlig samvittighet. Ja, så sende penger til ulovlige bosetning i Palestina. Det er greit. Nice. Ja. Nei, det er vanskelig å snakke om egne lovbrudd på radio og SoundCloud og alt det der. Men jeg kan fortelle om forbrytelse mot meg. Det er jo mer opprørende enn natt i Oslo da jeg bodde der for noen år tilbake. Så kom det to representanter for romfolket borte med da jeg sto på en bussholdeplass alene midt på natta. De var offisielle representanter. Ja, de viste sånn kort at de hadde... Nei. Da hadde jeg nettopp kjøpt meg en kebab-tallerken til krone 75, som jeg gleder meg til å spise på. Men den ble jeg da frastjålet. Jeg prøvde å tviholde på den, men de hadde en stokk som de... så ut til å være klar til å bruke og påføre meg smerte ved hjelp av en stokk. Hvor gamle var de? Nei, men det er jo sånn at alle sigøyner, nei, jeg mener romfolk, har et dårlig bein, så de går med en stokk under armen sånn og hinker bortover. Ja, det synes jeg er viktig at du kaller de romfolk, ikke sigøyner. Ja, ja, folk er folk. Røvere er røvere. Karl Mommi. Så det var de 75 kronene. Så irriterende. De raner meg også stadig vekk. De ser så trist ut når de sitter og tigger. Og jeg bare, jeg gir ikke de pengene helt sant. Jeg har faktisk ikke gitt de pengene. Men jeg har jo også vært med og jeg har ikke så store problemer med å fortelle om at jeg har brutt loven på. Men nå er jeg så gammel at lovbrytene, det er på en måte foreldet. Ja, så selv om det blir lagt ut på SoundCloud, altså. Ja, det er foreldet. Ja. Det er sånn, ja. Jeg er veldig redd for det, SoundCloud. Det var så skummelt ut. Nei, for da jeg var liten, så fra jeg var 10 til jeg var sånn 17-18, så drev jeg på et tagge. Det var noen kompisen jeg gjorde, jeg vet ikke hva det er bedre å gjøre på. Så det er gøy for når jeg er hjemme der mine foreldre bor, så det er gøy å se på alle murene. Jeg fortsatt måtte tegninger fra 11-12 år. Hadde du et sånn tagge alias? Ja, det var flere. Jeg husker ikke de første, jeg tror det første er katt. Og det, faktisk, jeg var inne på LO-huset i Oslo og tagget på Dasse. Det var et solid spark i retning sosialdemokratiet. Ja, ja. Så var det sånn, det var noen pantyter på. Samme periode, vi har ikke råd til å kjøpe de der sprayboksene. Så det hendte på tid til andre vi løpte ut fra malingsbutikker med sprayboksene under armene. Det var min gangster. Jeg er så gammel, jeg gjorde så mye rart. Nei, men det er kult det. Skulle ønske jeg kunne tagge. Eneste gang jeg tagget var med blyant, så... Du tagget bare til bordet hver gang du sitter her. Nei, men jeg skrev på en husvegg med en blyant. Snap! Ta det med ro. Jeg visker ut etterpå. Det er ikke gøy. Har du gjort noe annet? Det er liksom det verste. Har du gjort noe annet galt? Jeg synes det kommer mye fra deg nå. Få høre hva mer du har gjort. Jeg har... hvertfall ikke gjort sånn som... en svart hvit mann fra USA som heter Michael Jackson. Og en helt, en folkehelt. Og en bro mellom de to rasene våre. For en helt. Og en bro mellom de forskjellige generasjonene våre. Ikke minst. Føkk deg. Vi har om forbrytelser, så vi spiller Michael Jackson med Smooth Criminal.
Michael Jackson med Smooth Criminal. Du hører på Bedre Vitterne, og i dag så snakker vi om forbrytelser. Men akkurat nå skal vi ha et lite stikk om tidsaktuelle ting. Hva er det som har skjedd i det siste? Jeg synes det er forferdelig spennende med paven. Ja! Det ble svart røyk i dag også. Ja, det ble svart røyk i dag. Hvorfor er det så viktig? På et tidspunkt må de finne ut at hvorfor svart og hvit røyk da? Kan ikke bare sende det på internett? Nei, altså noe av det viktigste, eller eneste viktige med den katolske kirka er jo at de er så gammeldags og tradisjonsrike. Jo, men det er andre tradisjoner som blir plukket ut av den troen da. De har et usunt forhold til barn, for eksempel. Ja. At de bruker fargekode som symbol for hva de har valgt, det er vel ikke så unaturlig. Hele det de skal velge er jo bare et symbol, en frontfigur med en symbolsk betydning. Nei, han er jo Gud på jord. Ikke symbol, kan bestemme alt. Men det er for hvordan jeg gikk frem, når jeg tenkte sånn, vi trenger noe røyk da, svart røyk, det kan ikke være så vanskelig å lage, det er bare å hive gummihjul og sånt inn på denne peisen. Nei, men derfor kan de lage hvitrykk av. Det er ikke gummihjul, det er jo, de bruker de stemmesedlene, og så brenner de stemmesedlene, og da blir det svart røyk. Ja, nei. Jo, det er det, for at hvis de stemmer flere ganger, de stemmer sånn to ganger om dagen, og så når de ikke er enige, så brenner de stemmesedlene, og da blir det svart røyk. Det sto på ukjent nett. Og hva brenner de når det blir hvit røyk? Barn. Uff da. Vi kjenner vi kanskje må være litt mer gjennomtrykt, kan vi si. Ellers, se og hør. Se og hør. Det er jo journalistikk på topp. Kongefamilien, den norske kongelige kongefamilien, klager nå se og hør inn til PFU for de at de har oppført seg dårlig. De har tatt, hva var det, over 60 sider med bilder av deg på ferietur. Altså, jeg lurer på, kanskje forbrytelsen her mot menneskeheten. Hvem er så interessert i å se 60 sider med naken kongefamilie? Det er faktisk en god del folk, ja. Kanskje. Kanskje 50, men 60, det er jeg enig i. Det er drøyt. Jeg koser meg gjerne med en side eller to med naken kongefamilie. Selvfølgelig gjør jeg det. Men 60? Det var noe annet med den Mary borte på Balløya. Da var det jo faktisk naken hud ute og gikk. Ja. Da måtte jeg google litt. Men den norske kongefamilien i bikinien, ja. Det blir ikke helt den samme svungen over det. Ja, men så tenker jeg at han der kronprinsen er jo, altså, han ser jo ganske bra ut. Og så er det bare innrømmer, han ser ganske bra ut. Så det kan være det som på en måte er tingene. Men hun er Mary. Det var en kilometer unna det bildet var tatt på. Ja, så det var jo ikke det klareste bildet man har sett. Så det er noen som gidder å ligge med kamera med en linse på 3 meter for å ta bilder av kongefamilien sine bryster. Hvem sier du er sånn? Jeg synes ikke noe om paparazzi, altså. Hele yrket er en forbrytelse. Hele yrket er en forbrytelse. Men jeg lurer på hvem, hvis du er en stalker, så er du creepy. Men en paparazzi er mye verre enn det. Og da er det en open stalker. Så han er på en måte litt sånn, han har kommet ut av stalkerskapet sitt og sier, ja, jeg er en stalker. Så på en måte er det noe ærlig å være det også, da. Ja. Men det er litt sånn kuket også. Det er jo vanlig til stalker også, da. Det er litt kuket av stalker. Ja. Ofte er det som er ærlig kuket også på samme tid. Det er ofte det. Og det må man bare leve med. Jeg synes folk er folk. Og alle er vi forskjellige, men det er utenpå. Flott du snakker om det. Det er Nathan, siste saken vi tar. Satan? Nei, Nathan, ikke Satan. Det er han gutten på 7 år, så er de, for han er, foreldrene har vært i Norge i 9 år, tror jeg de har vært i Norge nå. Og han er født og oppvokst i Norge. Og nå vil de sende han tilbake til et eller annet land. Jeg husker ikke hva land, det er et land i Afrika. Det er veldig spesielt. En 7-åring som aldri engang har vært i det landet, skal sendes tilbake til det landet. Og han kan ikke snakke språk engang. Men nå blir han vel ikke sendt likevel da? Nei, det er jo saken. Ja. Han har fått oppholdstillatelse nå. Gratulerer til Nathan. Gratulerer, Nathan. Gratulerer, Satan. Skulle ikke foreldrene bli sendt tilbake? Nei, han har jo, jeg tror han har opphold. Jeg tror han får opphold hvis han vil. Men foreldrene skulle sendt tilbake. Så foreldrene må dra? Nei, foreldrene får bli noe. Nei, jeg tror ikke du kan kaste han ut, for han er født i Norge. Så jeg tror ikke du kan kaste han ut. Skal han bli igjen alene da? Det er jo konge å få bo helt alene og styre leggetid og alt selv når du er 7 år. Home Alone, denne her gutten må det gå kjempebra med. Jeg kan sette opp sånne pappfigurer av mennesker i vinduene, så folk tror at det er kjempefest. Nei, altså, for meg virker jul alene som den beste type jul. Det var bare når jeg var liten, virker det sånn.
Nå er det bare trist. Ja, det. Men ja, i hvert fall hvis dere har en fin historie eller spørsmål om forbrytelser eller lovbrot, som det heter på nynorsk, så kan dere sende det til oss. bestreviserane@gmail.com. Og etterpå skal vi snakke litt om pirater. Moderne pirater, sådan. Men først skal vi høre en sång av kanadiske Carly Rae Jepsen. I wanna smash you with somebody new. Tonight I'm getting over you av Carly Rae Jepsen. Og det var så fint når du sang opp på en måte. Ja, nå er det ganske flink å synge. Du er det. Ja, ellers, nå er du hører på Bedre Vitterne, og temaet i dag er forbrytelser. En ganske ny og moderne type forbrytelse er piratkopiering av filmer. Og musikk. Ja, men det skjer ikke lenger. Ikke musikk. Men det kommer vi tilbake inn til. Jeg skal snakke litt mer om det etterpå. Vi begynner bare riktig ende. For det er Piratpartiet fra Sverige. Det er et parti som har vært aktiv i Sverige siden 2006. De er nå kommet til Norge. De har fått 5000 underskrifter. Og derfor får de lov til å være politisk parti. Og de stiller faktisk stortingsvalg. Og nestlederen, han er her fra Volda. Ja. No kidding. Men altså, jeg er veldig interessert, altså, ikke interessert, jeg er engasjert i piratsaken da. For jeg, ja, det sier jeg åpent på luften og på SoundCloud, jeg er en pirat. Åh, herregud. Jeg vet. I likhet med alle andre i Norge som ikke bor på Helten og Myrene. Ja, som jeg nevnte i stad, det er mer samvittigheten enn lovverket som bestemmer hva jeg synes er greit og ikke. Og dette er en av de kriminelle handlingene som jeg synes er helt greit å gjøre. Og da kan man jo enten velge å gjøre det og bare håpe å ikke bli tatt, eller man kan starte et politisk parti og prøve å endre loven. Ja, men altså, akkurat det der med det partiet, det synes jeg blir patetisk. Altså, du må på en måte ha full politikk når du skal begynne et parti, ellers blir det bare trist. Nei, men altså, det er ingen som vil at for eksempel Piratpartiet skal styre Stortinget. Men jeg personlig vil at de skal ha en representant eller to som kan komme og krangle i radiostudier og tv-studier rundt omkring landet. Bare for å fronte den saken. For det er litt rart sånn som tankegangen er nå rundt fildeling. Men sånne ting som kommer ut av fildeling, det er jo sånn som Spotify. Jeg har ikke lastet ned musikk på hvor lenge jeg kan huske. Det er ikke noe vits i, for nå har jeg Spotify, og der får jeg all musikken jeg vil ha. Ja. Men serier og filmer, da må jeg vente sånn til 2015 for å få ting som kom ut i 1995. Og det er sånn, det er ikke så aktuelt. Nei, men Netflix, det er jo supert. Det koster bare 79 måneder. Ja, alle serier fra 70-tallet av. Ja, men det er jo ganske masse bra serier der. Og Lilyhammer. Lilyhammer. På Netflix. Ja. Er det på Netflix? Det er jo, ja, jo, det kan jo være. Jeg begynner å betale for det da. Så det vi har lært er at sivil ulydighet har rett og slett ført til at teknologien og utviklingen har gått fremover. Det har ført til mye godt. Ja, så bransjen har måttet forny seg. Så som pirat så er jeg rett og slett en helt. Men nå er det problem da. For nå har jeg lastet ned noe som åpenbart er virus i. Igjen. Igjen. Det er faktisk andre gangen dette skoleåret. Jeg fikk i første år fikk jeg et virus. Og det er faktisk utrolig kjipt, for nå er jeg stengt ut av skolen etter. Så jeg måtte ringe til IT-avdelingen for å få dem til å åpne PC-en min. Eller for å vite hva jeg skulle, for jeg fikk en mail da. Så jeg tok en telefon til IT-avdelingen, og den tok jeg faktisk opp. Ole Jonny, IT her. Ja, hei, det er Sebastian. Jeg fikk nettopp en mail om at jeg var utestengt fra skolen etter på grunn av virus. Stemmer nok det, ja. Ja, altså, hvordan kommer jeg på igjen? Nei, du får komme opp på kontoret mitt, så skal jeg slette alt på PC-en din. Før jeg har gjort det, så kommer det ikke på tale. Ikke det er litt voldsomt. Jeg har veldig mye ikke lyst til å slette. Nei, du får huske å ta backup da, vet du. Backup, det er på en måte dataalderens ABC. Altså, din PC har forsøkt å komme i kontakt med en nettadresse som vi har svartlista. Og vi svartlister ikke uten grunn, skal jeg si det. Altså, du har nemlig fått et botnet-virus. Det kontakter andre PC-er og ødelegger deg med. Du fikk det helt sikkert fra ulovlig nedlasting, eller det vi kaller piratvirksomhet. Og er du tøff nok til å være pirat, ja, så får du være tøff nok til å smake steken. Ja, pirat eller ikke. Det går vel an å bli kvitt virus på andre måter enn å slette alt. Jeg kan jo kjøre en scanning og se om jeg kan kvitte meg med det. Gjør det du vil, jeg bryr meg ikke. Du kommer ikke på nettet før jeg personlig har slettet alt. Men, altså, hør her. Det finnes tre typer mennesker her i verden. Det finnes vanlige folk, selvfølgelig. Og så er det pirater, sånn som det.
Og så er det Robert Maynard der, sånn som er da. Robert Maynard der? Altså, her har jeg sittet en hel lørdagskveld og skrevet Wikipedia-artikkel om Robert Maynard, mann som tok knekken på Blackbeard, den verste piraten av de alle, og så har du ikke giddet å lese det i gang? Bare vent et øyeblikk. Wikipedia, Robert Maynard, Nå står det på Wikipedia at han var en maksik mongo. Hva du har gjort nå? Du, det der skrev jeg rett på Wikipedia. Jeg har ikke lagret. Det er borte. Nei, det må jeg huske å ta backup da. Jeg skal plante så mye barneporno på harddisken din at Kripos, PST og PFU kommer på døra di og kapper deg penis. Du hører på Volda Studentradio og Bedre Vitarane. Det var Flogging Molly med Salty Dog, eller The Pirate Song, som også er kjent som. Du hører på Bedre Vitarane på Volda Studentradio, og vi skal sette i gang en helt ny spalte. Det var kjempebra! Helt sikker. Som passe. Nogle minus. Ganske dårlig. Noe dritt! Ukas anmeldelse. Velkommen til ukas anmeldelse. Og Sebastian, kanskje du forteller hva dine spalten går ut på? Denne spalten går rett og slett ut på at vi har funnet temaer som vi har lyst til å anmelde. Hvor bra de egentlig er. I dag er altså temaet forbrytelser. Og vi har funnet tre forbrytelser som vi har lyst til å anmelde. Ikke til politiet altså? Nei. Men type ternekast? Vi skal gi det ternekast. Ja. Jeg vil først gjerne anmelde skattesnylting. Det ser jeg normalt på med ublide øyne, som den gode sosialdemokraten er. Vil at alle skal bidra til fellesskapet på alle tjenester de kjøper med litt moms. Men så skulle jeg flytte en gang, og så trengte jeg en flyttebil veldig brennkvikt. Så hadde jeg ikke lyst til å bruke så mye penger. Så da googlet jeg. Da visste jeg egentlig ikke på forhånd at det var svart virksomhet, men burde nok skjønt det når jeg så nettsida. Det het Billig Flyttebyrå. Det var akkurat det jeg tastet inn på Google, og det var akkurat det flyttebyrået heter. Så jeg ringte de kom med en gang. 500 kroner timen for stor lastebil og tre menn til å flytte mine ting. Så vi brukte halvannen time. Det ble jo da 750 kroner, hvis jeg ikke husker feil. Og da ga jeg de noen lapper rett i hånda, som ble 800 kroner. Åh, beklager, sa de. Vi har ingen 50-lapp å gi tilbake. Det går greit, sa jeg, selv om jeg så at det hadde de i lomma. Det stakk ut en 50-lapp, men den skulle ikke jeg få. Så skattesnylting, svart arbeid. Det går litt utover alle at det blir mindre inntekter til felleskassa. Men det går ikke veldig utover noen enkeltperson. Og det er av og til veldig praktisk, så jeg ender på terningkast 4. Ja. Og da skal jeg ta opp et tema som jeg ikke kan si jeg egentlig er så veldig opptatt av, men det er jo en forbrytelse. Blotting. Blotting handler om å oppnå, nå skal jeg lese litt sånn Wikipedia, bare sånn at dere vet hva det går ut på, det er å oppnå seksuell opphidelse ved å eksponere sin seksualitet, det vil si vise penis, til fremmede som ikke ønsker det eller ikke er forberedt på det. Det vil ikke si at blotting er ikke det samme som å være naken, eller å springe naken gjennom en by, selv om du kan bli straffet for det, og fordi at det er uanstendig. Men blotting er straffbart etter loven, straffparagraf 201. Og du kan bli bøtelagt og få opp til ett års fengsel. Ett års fengsel for å være naken, faktisk, det er sant. Ja, men det har jo på en måte, blotting har eksistert siden tidenes morgen, men det har i det siste blitt mer og mer trendy, fordi vi har fått et teknisk kommunikasjonsmiddel som heter chatroulette, der mange menn liker å vise frem sitt utstyr til fremmede mennesker. Og det er jo en form for blotting. Ja, mest til hverandre da. Ja, mest til hverandre egentlig. Stod faktisk på Wikipedia at det mest vanlige menn som driver med denne type forbrytelse.
Men altså, hvis jeg skal oppsummere da, eller si noe nytt også i tillegg, i hvert fall. Det er straffbart, men ikke sånn superstraffbart. Det er moderne, det er kult, det er inn. Hovedsakelig for menn, og det er ikke så veldig farlig. Så jeg ender nok opp på... Terningkast 5. Nettopp. Jeg tenker, men jeg kan ikke... Hvis jeg skal sitte inne for noe, jeg tror det kjipeste å sitte inne for, det er kanskje blotting. Ja. Det jeg vil anmelde i dag, det er forbrytelse som ikke er straffbar, merkelig nok. Men det har seg faktisk sånn at i Norge, eller i verden, vestlig verden, i 2013, så er regnbuen stjålet. Ja. Så er en stor fan av enhjørninger, delfiner og regnbuer. Jeg kan ikke gå rundt med regnbuegenser, for hva tror folk jeg er da? Homoseksuell. Yes. De homoseksuelle har rett og slett tatt regnbuen som sitt symbol. Hvem var så ga de retten til å ta den regnbuen? Regnbuen har vært der lenge før menneskene kom til jorden. Og nå er det sånn, nei, nå kan ikke jeg gå rundt med regnbuegenser. Jeg kan ikke tegne regnbuer. Jeg kan ikke få en regnbuetatuering i panen. For da har jeg plutselig blitt homo. Alle vi tre her i studio kan vel skrive under på at vi ville gått med regnbuegenser hvis det ikke ga disse feile signalene. Ja, jeg ville gjort det. Jeg har en regnbue-t-skjorte på meg nå, under genseren min. Bare for... Godt skjult. Nei, men jeg tenker sånn at det er sånn, de bruker sin minoritetsstatus til å gjøre det som de vil. Men det er sånn at du kommer inn... Se for meg hvis du har en butikk, og så kommer det inn en så... Den jeg tør ikke sammenligne det med. Jo, sammenlign. Nei, nå tenker jeg, tror jeg... Men jeg tenker sånn, de har sånn... Jeg vil ha den, men du kan ikke få den. Er det fordi jeg er homofil og ikke kan få regnbuen? Og så har de bare tatt regnbuen. Det er en misbruk av sin makt. Nå føler jeg det like før du begår en forbrytelse akkurat nå, for det er ikke langt unna at du oppfordrer til vold mot homofile. Jo, det er et stykke bra. Men du kunne gjort det, for det er på tema. Men jeg mener at de kunne på en måte tatt det opp og spurt, kan vi få regnbuen? Og så kan jeg ha sagt, nei, det kan dere ikke, dere må velge noe annet. For eksempel steiner, meitemakk, et eller annet som ikke bryr meg om. Men de kan få velge seg en farge eller to fra regnbuen da, og så kan de få deg, og så kan vi få resten. De kan ikke resten. Få en permanent farge heller. Jo, da må de få noen skittenrosa eller noe sånt som ser stygt ut. Ja, men kanskje de får det da, skittenrosa eller oransje. Ok, de kan få det. Oransje kan de ikke få. Men ikke hele rogbiff i hvert fall. Nei, ikke hele rogbiff, stemmer. Så jeg vil altså gi, jeg vil gjerne gi... Terningkast 2. Vi skal spille musikk, og vi har funnet en kriminell til å spille neste sang. Eller kriminell og kriminell. Amy Winehouse med Rehab. Det var Amy Winehouse med Rehab, og i stedet kalte jeg henne kriminell, men jeg fikk beskjed om at hun var først og fremst død. Det finnes ingen dumme spørsmål. Det finnes bare dumme folk. Har folk følelser i lukkemuskelen? Hvorfor er det slik at jeg aldri vinner på flakslodd? Hvor mange grå strå er det på en plen? Hvorfor kan ikke det lage blinkesko i størrelse 44? Om det er slik at jeg rent hypotetisk sett var en mjølkebonde som har fått litt oksesperm i mjølka som jeg leverte til Tine, bør jeg ringe og si fra? Velkommen til spørretimen i Betrevitterne på voldestudentradio.no. Sebastian? Ja, det er også et spørretime. Det blir jo mer historietime i dag også. Ja. Det er du, Trond, som har fått i oppgave å lese spørsmål og... Ja, først og fremst har vi fått en mail fra tre jenter. De skriver: En kveld var en av oss blakk som en kirkerotte, hadde ikke penger til billett, men ville virkelig på konsert på Rocken. De var og spiste på Rocken tidligere på dagen, disse tre jentene. Og den blakke av de to, rutinert som få, tok med seg niste og lesestoff og gikk ned på toalettet i den ene båsen og satte seg der. Satte seg der og ventet i 5 timer, og da de andre kom, så gikk opp fra toalettet, inn på konsert, fikk med seg alt helt gratis. Hva synes vi om dette her? Hilsen, kyss og klem og alt mulig fra Vilde, Martine og Madeleine. De velger altså å stå frem med, ja, om ikke fullt, så i hvert fall halvfulle navn. Da vil vi først si hei. Sånn, Hilde. Ja, hei. Dere. Kyss og klem tilbake. Ja, fra alle tre. Ja, nei, altså, jeg mener, hvis man har dedikasjon til å sitte i 5 timer, så mener det helt kurant. Sier du dette som ansatt på Rocken, eller som privatperson?
Her må man skille mellom to hatter. Jeg sier det egentlig som bedre viter, som ansett på rocken og privatperson. Altså, jeg vet det, altså, hvis du går gjennom så mye, så er det sånn, så er det greit. Og hadde jeg vært artist, og liksom, hvis noen gadde å sitte innlåt i en bås i 5 timer for å høre meg synge, så hadde de tatt det over, over at de betalte 5000 på billetten. Så er det til Justin Bieber. Ja, spiller ikke han gratis, han får ikke penger hvis alle disse jentene sitter og gjemmer seg på dass i 5 timer, liksom. Ja, altså, jeg hadde syntes det var så kult at de gjorde det, at jeg har ikke brydd meg. Ja, men det er ikke så, vet du hva, så jeg jobber på rocken, og jeg er imot denne type kriminalitet, lovbrott. Som ansatt på rocken. Men jeg fordømmer ikke så veldig mye som privatperson, egentlig. Nei, jeg synes dette her er fantastisk. Det får min velsignelse. Du er en dedikert fan. Det er egentlig bare å gratulere. Ja, det synes jeg også. Så har vi fått en melding på Bedre Vita Ranne på Facebook fra vår faste lytter Stine Mørk Kvamme. Hei, hei. Hei, Stine. Hei, Stine. Glad i deg. Glad i deg også. Hun hater dilemmaer når hun finner penger på bakken. Skal hun beholde dem, eller skal hun levere dem i nærmeste butikk, eller skal hun rett og slett henge opp en finnelapp, hvor hun skriver «Har du mistet en 200-lapp?» «Beskriv lappen du har mistet, så får du den fra meg, du sør ønskes.» Hva synes dere? Skal man ta og putte 200-lappen i lomma, eller skal man løpe til nærmeste politikontor? Lett, den 200-lappen er din. Ja, det er den. Og jeg tenker sånn, det er karma, for det kommer ikke til å gå så lang tid før du mister en 200-lapp. Så du må rett og slett bare regne med at det du får inn på en heldig måte, det kommer til å falle ut på en uheldig måte. Men hvor går grensa? Hvis man finner 2000 kroner rett utenfor en butikk. Dine penger. Dine penger. Ja, det er kanskje 2000. Dine penger. Det begynner kanskje å bli litt mye. Jeg er litt usikker på hva de gjorde for seg å finne så mye penger. Hvis du står rett utenfor et lensmannskontor og finner 3000 kroner i kontante utenfor, går du inn og leverer det, eller stapper du det i lomma? Det... Det virker jo da som politiet har lagt ut et agn for å ta folk. Men jeg tror ikke det er ulovlig å ta penger du finner. De ligger jo bare, du har ikke stjålet de, du har jo bare funnet de. Men grensen tror jeg er lommebok eller koffert med flere millioner i. Ja, men hvis du har en koffert med flere millioner i, så burde du tatt av mafien. Ja, det er mye verre. Ja, nettopp. Nei, ja, men mer det motsatt. Hvis jeg finner små beløp, da kan jeg gi de frem med å få god samvittighet. Men hvis jeg finner en koffert med 1 million, da har jeg ikke samvittighet så mye å si lenger, for da er 1 million mye gøyere. Ja, men altså, hvis du finner 3000, så kan det være en fattig alenemor sine penger. Hvis du finner en koffert med 1 million i, så sliter ikke de som mister den millionen spesielt mye. Så har vi også fått en mail her fra Cecilie Sandvik, 20 år gammel. Hei Cecilie Sandvik, jeg er 19. Hei Cecilie. Niklas. Det som har skjedd her er at hun har vært ute på byen i Bodø, 19 år gammel. Stedet hun vil inn på nattestid, hvor de selger masse alkoholholdige drikkevarer, har 20-årsgrense. Alle venninnene til Cecilie er 20 år. Det som Cecilie da gjør er at hun låner venninna sitt bankkort. Hun kommer seg inn på utestedet, og så kommer det en vakt. Så kommer det en vakt og tar legitimasjonen. Og 2 uker senere så får Cecilie en telefon fra en politimann som sier «Dette er et avhør, det du sier kan bli brukt mot deg, bla bla bla». Og Cecilie får dette på rullebladet og får ikke reise på utveksling til Hawaii. Wow! Kødd er det? Nei, det hørte helt sinnssykt ut. Setter vi vår lit til historien først og fremst? Ja, altså, det der har jeg hørt mange ganger om. Men jeg har ikke hørt at noen har faktisk blitt tatt for det. Men hvordan, hvis du tok et legitimasjon som ikke var hennes, hvordan kunne det bevises egentlig hun hadde brukt det? Nei, hvordan kan det bevises? Men det er jo identitetstyveri, så det er jo... Jo, nei, det har straffer om opp til 5 år. Absolutt, absolutt. Men altså, hvis jeg, politiet hadde ringt meg og sagt, du har brukt falsk identitet, så hadde jeg sagt, har han egentlig det? Og så hadde de sagt, ja, det har du. Nei, jeg har ikke det. Se for en drittunge du er. Jo, men altså, alt henlegges på grunn av bevis og stilling i politiet. La meg fortelle en kjapp historie om far, han eier et firma. Oi, gratulerer til han. Ja, nei, bare med deg, ja. Men de har hatt innbrudd, og tyven hadde glemt bilnøkkel igjen inne på firmaet. Og bilen sto utenfor, og det var lommebok og legg i bilen. Den saken ble henlagt på grunn av bevis og stilling. Så nå kan alt henlegges på grunn av bevis og stilling. Så Silje, ring opp og si, det var ikke meg. Det var en annen. Vi skal snakke om rap etter dine sangen her. Gleder meg.
Jesse Jones blir i City. Jesse Jones blir i City. Da hørte vi han altså rappe om sin ungdommelige fortid, hvor han da stakk en politimann i nakken. For en heltedåd. Ja, for en heltedåd, men han er voksen nå, sier han. Han er ikke sånn lenger. Men det som er interessant er jo at i visse miljøer, sånn som dette hiphop-miljøet da, så gir det jo bare respekt å være kriminell. Det gir økt albumsalg. Ja, det eneste lovbruddet er faktisk... Snitching? Ja. Tysting? Så vil du overleve i et sånt miljø, så beholder du deg under politiet, som er noe spesielt. Yes, vi har faktisk fått litt tidspress denne sendingen. For det som skjedde nå forrige uke, eller forrige, altså nå i uken, så ble jeg oppringt igjen av en kjær gammel venn. Og det tok jeg altså opp på... En svær gammel venn? En kjær gammel venn. Han er svær og for så vidt. Nedentil, eller i det hele tatt? Nei, nei, stopp. Nei, han er ikke katolsk prest, han er fotballtrener. Svart røyk. Svart røyk. Så det tok jeg opp, og tenkte jeg skulle spille det av. Niklas, kjører du det i gang? Det gjør jeg. Hei, du snakker med Sebastian fra Studentradioen i Volda. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Hallo igjen, Mr. Big Shot. Det er Jon igjen som ringer, din gamle fotballtrener. Nei, men hei til deg også. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jo, nå skal du høre, gutt. Jeg hørte tilfeldigvis på det bosset du lager på radio, at du er kvitt han en mung, og det er jo bra, men altså, det hjelper ikke når du har erstattet han med Kaptein Sabeltann. Så hyggelig at du hører på. Ja, det stemmer. Atle i Oslo noen uker, så Trond fra klassen min er vikar imens. Ja, jeg synes jeg hørte nok en journalistikk-mongo. Ja, han utdanner seg vel til å bli med Tangerudbakken han også, tenker jeg. Nei, nå skal du høre. Jeg ringte for å foreslå det åpenbare. Sønnen min, Christian, har jo litt tid om dagen, og for, ja, for å si det sånn, så lo jo alle godt av han da vi var på Dagfinn Lyngbø stand-up med julebordet. Ja, altså, men tror ikke du det er de sjalu jævlene kastet han ut etterpå, da? Ja, nettopp. Det er vel meningen at folk skal le av Dagfinn på hans show. Men det er jo alltid gøy med folk som driter seg ut, da. Ditt lille rævhål! Her ringer jeg for å gi deg et vennlig tips, og så svarer du med sånne spydigheter. Beklager, det var ikke meningen å være spydig. Og Christian, sikkert et perfekt radiotryne, men Atle kommer tilbake over påsken, så... Ja, til og med du glimter til innimellom. For Christian har nok et jævlig bra radiotryne, og noen ganger er det kanskje en god idé å kvitte seg med de som ikke har et så bra radiotryne som sønnen min, Christian. Ja, det har du nok helt sikkert rett i, men vi klarer oss forløpig, men takk for at du ringte. Våg deg å legge på, tjokk, ass! Jeg kommer til å skamknuppe... Du hører på Bedre Vitarane, radiohistorias viktigste program. Vi er kommet til veis ende. Eller finnes det et kulere uttrykk for det? Nei, jeg vet ikke. Jeg tenkte ikke så mye over det. Men du trenger ikke si det på en annen dialekt da. Oh, sorry. Tillit! Yes, men vi er tilbake neste onsdag. Da blir det påskesending. Da blir det påskesending. Da skal vi besøke Jesus. Skal vi det? Ja, okay. Han skal besøke oss. Og så kan det være Trond dukker opp neste onsdag gang. Vi får se, det har vært en god opplevelse å få lov til å sitte her og bable. Nå skal jeg ut og begå nye lovbrudd. Etter oss så kommer musikkseksjonen. Ja. Så er det bare til å ha Volda Studentradio på. Mm. Så takker vi for oss for denne gangen, og dukker opp neste onsdag. Ja, og så forresten kan dere jo selvfølgelig som vanlig sende inn spørsmål eller påskehistorier til oss på betrevitrende@gmail.com eller Facebook. Ha det bra! Ha det bra! Og forresten, nå skal vi spille en sang som kanskje noen mener er en forbrytelse at disse menneskene har fått laget en versjon av. Det er veldig mange forresten av dem. One Direction med One Way or Another. Aha, Niklas er tekniker og byr på sine utfordringer. Det er mye One Direction og Justin Bieber, så vi er lukket ut, men ikke alt. Ha en helt all right kveld. Ha en fantastisk kveld, alle sammen. Vi er glad i dere. Suss, klapp og klem. Se dere igjen neste onsdag. One way.